Hva er ditt første minne fra toget? Mitt første og kanskje verste minne fra toget er når jeg og familien min skulle reise fra Oslo til Kristiansand. Jeg gledet meg egentlig mye for vi skulle i dyreparken. Men når vi gikk på toget så fikk jeg veldig vondt i hodet, og det var kjempevarmt ute. Så da satt jeg i 5 timer på en togtur under bordet inntil bordfoten av stål, med fullt av tyggis på. Med hodet inntil, for det var den som kjølte ned hodet og gjorde reisen litt bedre. Jeg lurte på om den første turen med toget. Første turen med toget, ja. Det er som sagt, jeg er 44 år gammel. Første turen jeg husker jeg tok med tog, det var når jeg var 6 år gammel. Og da tok jeg fra Oslo til Røros. Det var ganske lang tur, det. Det var lang tur den gangen, spesielt for en sånn liten gutt. Du kunne ta toget for deg selv, ja? Ja, vi klarte det, eller vi måtte det, for da var det separasjon ute gikk mellom foreldrene, så sendte den ene til den andre parten. Det første minne fra toget er når vi fikk en kvalp sendt med tog som kom i en liten trekasse. Jeg vet ikke hvor gammel jeg var, men kanskje 8-10 år. Det er det første jeg kan huske på. Hva er det fineste minne fra toget? Det er det samme faktisk, for det var veldig spennende når vi fikk den hunden. Så det er nok at vi var og hentet den hunden, og jeg var jo glad i oss med en gang vi åpnet boksen. Hva er det minne du husker best fra toget? Det jeg husker best fra toget måtte være når jeg hadde med hund på tog. Og det konduktøren skulle til å klappe bikkja mi, og jeg sier at det må du ikke gjøre, for han biter. Men før jeg fikk sagt det, så var jo han bort på bikkja mi, og bikkjaen satt i konduktøren sin finger. Men det gikk jo bra det, tror jeg. Så, men sånn ble det nå det. Det er jo hund på tog, ja. Hva er det minnet du husker best fra toget? Det jeg husker best? Ja. Det var vel da jeg reiste første gangen til Eidsvoll, tenker jeg, til Bøen. Og jeg hadde ikke tenkt på det. Jeg måtte se på det da. Og så hadde jeg opp glaset, for det stod at den skulle løfte i rem, sånn. Kjenner jeg den der rem, og så dytte ut glaset, så fikk jeg den. Og det endte med at jeg var svartprikket i ansiktet, for det var jo køltog. Køltdrift. Hva er ditt første minne fra toget? Ja, da var jeg 13 år. Og da reiste jeg med tog fra Os og til Hamar. Og det var veldig spennende. Jeg har aldri gjort det før. Og da hadde jeg med meg notisbok og skrev høyda over havet på alle stasjonene nedover Østerdalen. Og det var mange stasjoner den gangen.